Hjertelig velkommen til en ny sesong av Kongen befaler. Helt ny gjeng skal løse helt nye oppgaver, nøye klekket ut av meg. Jeg har en idé. Nei, jeg har en idé. Fyll kaffekoppen med kaffe. Men gjør det på en tungvint måte. Wow! Sånn, renner! Tungvint! Kjempetungvint måte å få sånn kopp på det her. Håndhils på Olli med en hatt på hodet. Olli, kom ut da. Bryt en regel, punktum. Her er en til, Olli. Kanskje den beste. Ja, ikke bry deg så mye om lyden, Olli. Da chiller han bare her. Funker det?